Ok, av og til kommer det en nyhet som er veldig, veldig god, men som må forklares for at du skal skjønne hvor bra den er. Så følg med nå. Vi lover deg at det er verdt det. For nå kommer tjenesten Din Bybil til Oslo, levert av NSB og Green Mobility. Din Bybil er en app som gir deg tilgang til 250 elbiler. Last ned Din Bybil-appen, registrer deg, last opp et bilde av førerkortet ditt, og i løpet av kort tid er mobilen din blitt nøkkelen til 250 elektriske bybiler i Oslo. Inne i appen ser du hvor alle bybiler befinner seg, og hvor langt du kan kjøre på batteriet. Så reserverer du en bybil i nærheten, og da har du en halvtime på deg innen du må låse den opp og kjøre av gårde. Apropos lås opp, det gjør du med appen. Når du kjører bybilen, koster det ingenting å passere bomringen. Du betaler bare 5 kroner per minutt, frem til du avslutter turen i appen. Det går også an å trykke på pause, sånn at du kan stikke innom et sted og kjøre videre igjen etterpå med samme bil. Det er først når du trykker avslutt tur at din bybiltur er avsluttet. Bybiler kan du sette fra deg gratis på alle offentlige parkeringsplasser som ikke har tidsbegrensning, og som er innenfor bybilsonen i Oslo-området. Zonen ser du på dinbybil.no og i din bybil-appen. Kjører du utenfor zonen, så lyser en rød lampe i taket. Du må gjerne kjøre utenfor zonen, men når du skal avslutte turen, må du være innenfor. Svar på parkeringsspørsmål finner du også inne i bybilene. På våre hotspots rundt omkring i byen finner du egne parkeringsplasser til din bybil. Hotspottene finner du enkelt i appen. Du trenger ikke tenke på det å lade bybilen når du har satt den fra deg. Det er det vi som tar oss av. Mer du lurer på? Alle svar finner du på dinbybil.no og i din bybil-appen. Og forresten, i alle bybiler finnes det en knapp i taket. Trykker du på den, så får du snakke med et bybilorakel som kan svare deg på det du måtte lure på. Enkelt og greit. Hilsen fra NSB og Green Mobility.